Ja, president. Mitt spørsmål går til kunnskapsministeren. Hver elev teller, men de telles ikke i dag. Det er all grunn til å slå alarm, for det høye fraværet i norsk skole det bekymrer både foreldre, lærere og politikere. Og barn og unge som er vekke fra skolen, de mister verdifull læring og verdifull tid med trygge voksne, og de mister et sosialt fellesskap med medelever. Du knekker ikke lesekoden eller får til det vanskelige mattestykket hvis du er vekke fra skolen. Og skal lærerne lykkes med samfunnsoppdraget sitt, så må elevene være i klasserommet. Det viktigste vi kan gjøre for elevene er å være tydelige på at alle skal være på skolen, og ha god oversikt over hvem som ikke møter opp, slik at det kan fanges opp tidlig. Høyre fikk i opplæringsloven gjennomslag for oppfølging av fravær fra første dag, og det er viktig, men det fordrer at vi har tallene. Vi har etterspurt et nasjonalt fraværsregister i snart 3 år, og årene har gått uten at skiftende statsråder har fulgt opp med faktisk politikk for å få på plass dette. I arbeidslivet ville det vært uhørt å ikke ha kontroll på fraværet. Der har en stålkontroll på dette. Og det er tankevekkende at vi vet så lite om fraværet i grunnskolen. For vi lykkes ikke i skolen hvis barna ikke er til stede. Resultatene i skolen daler, og 1 av 3 elever går nå ut av skolen uten å kunne lese og regne skikkelig. Vi klarer med andre ord ikke å gi alle elever et godt nok utgangspunkt til å mestre skolen. Trivsel og fravær henger sammen med læring. Og det er ingen elever som gleder seg til skolen hvis de føler at de ikke får det til. Men hver elev må telle. En god skole er den aller viktigste sosialpolitikken vår, og akkurat nå så svikter vi altfor mange elever tidlig i skoleløpet. Så spørsmålet mitt er, hvorfor har ikke regjeringen fått dette på plass, og kan ministeren tidfeste når et nasjonalt fraværsregister faktisk kommer? Statsråd Kari Nessa Nordtun. President, jeg er helt enig med representanten i at bekymringen knyttet til økende fravær. Det er veldig alvorlig. Det er spesielt, jeg er bekymret for den andelen elever som er mye borte fra skolen, at det øker, og det er vi nødt til å snu, den trenden vi er nødt til å snu. Og dessverre så ser vi jo også at dette er et er langt på vei også et internasjonalt problem. Vi i Norge er ikke alene om å se denne utviklingen her, så her må vi jobbe også med rett og slett holdning og kultur. Men når det gjelder fravær konkret, så er det viktig også at vi jobber konkret, og vi har jo derfor signalisert nå i den ungdomsmeldingen en mer praktisk skole, som er en del der foreslår en tiltakspakke som hvor blant annet skal utvikles nasjonale råd til håndteringen av bekymringsfullt fravær. Og det skal også innføres et nytt system som gir oversikt over fravær på alle trinn. Departementet har nylig sendt det som etterspørs her av representanten på høring, et forslag om å opprette en nasjonal individregister med informasjon om barn i barnehagene og grunnskolen. Og etter forslaget så skal fraværsdata fra de skoleadministrative systemene tas inn i register for grunnskoleopplæring. Dette vil gi en betydelig styrking av kunnskapen om skolefravær, som jeg håper sammen at det vil gi oss mer av de virkemidlene som vet at vi treffer best mulig, men vi kan ikke slappe av med det, vi er nødt til å jobbe og parallelt for å få ned det bekymringsfulle fraværet i skole. Okay. Takk, president. Jeg hører statsråden snakke om signaler, men den kommer ikke med en tidfesting. Og det er ingen tvil om at dette har tatt lang tid. Tonje Brenna ga i 2022 oppdrag til Utdanningsdirektoratet om å utrede spørsmål knyttet til fravær i skolen. I april 2023 så slo Fafo fast at forskningen på fravær preges av mangelfull statistikk, og at det bør innføres en nasjonal oversikt over fravær på alle trinn. Vi har etterspurt dette i flere år nå, og sist i februar så svarte ministeren at UDIR leverte sine anbefalinger til Kunnskapsdepartementet i oktober 2023, der de primært anbefaler et fraværsregister. Samme måned gikk Elise Vågen hardt ut i flere medier og sa at det er ingen grunn til å somle med å iverksette dette. Det er 1 år siden nå. Stadig flere pulter står tomme, og det er enda ikke på plass. I min verden så er det mye verre enn å somle. Det er jo rett og slett å sove på sin vakt. Og det er jo langt på overtid at dette kommer på plass. Så hvorfor er ikke statsråden Vågen å gjøre jobben sin? President, representanten snakker om at det gir signaler. Men jeg vil jo langt på vei si at vi faktisk handler. Jeg vet ikke om representanten har faktisk fått med seg at departementet har akkurat nå i disse dager sendt på høring et forslag om å opprette nasjonal individregister med informasjon om barn i barnehage og skolen. Etter forslag skal fraværsregister og data fra de skoleadministrative systemene tas inn i register for grunnskoleopplæring. I alle dager. Det ligger der ute. Vi ønsker innspill fra hele landet på hvordan dette kan innrettes best mulig. Det er vi fullt i gang med, fordi vi vil ønske at det skal gjennomføres så fort som overhovedet mulig.
Hagerup. Ja, takk, president. Det er altså ett år siden Kunnskapsdepartementet fikk i anbefaling at de måtte lage et nasjonalt fraværsregister. Utdanningspolitisk talsperson i Arbeiderpartiet sa for ett år siden at dette haste, vi må få det på plass tidligere. I dag så sier direktør i Utdanningsdirektoratet til Aftenposten at et nytt fraværsregistreringssystem som er ute på høring kan gjøre det lettere å få oversikt over fraværet og hvilke tiltak som må settes inn. Ministeren har snakket mye, en har sendt noe på høring ett år etter at en var tydelig på at dette trengs. Høyre har etterspurt det i snart 3 år, så spørsmålet er jo heller hvor tid kommer dette systemet på plass. Ikke hvor tid er det sendt på høring, men hvor tid kan en faktisk få et system der kommunene kan registrere fraværet og sette inn målrettet tiltak for å ta tag i det. Statsråd Nordtun. President, det er jo sånn at heldigvis demokratiet vårt er sånn at ting må sendes på høring for at det faktisk skal bli vedtatt. Så nå er vi godt i rute for å få det til det som representanten etterspør. Og jeg er også utålmodig på vegne av sektoren her, men vi må ikke lure oss selv. Vi må ikke tro at et fraværsregister fikser alle problemer her i denne saken her. Vi er nødt til å jobbe parallelt med dette. Vi er nødt til å ha en bedre håndtering av det bekymringsfulle fraværet når det faktisk inntreffer. Hvordan man er tidlig på og tett på fra skolene. Hvordan man har et godt hjem-skolesamarbeid. Det er kjempeviktig å være tidlig og være nært når dette holder på å skje. Og ikke minst er det viktig at man faktisk er på når elevene opplever dette. At man er på og ser om det er faglige innspill man kan komme med, eller sosiale utfordringer de har på skolen, som kan løses. Det er det aller, aller viktigste. Et register løser ikke så mye fra det ene til andre, men på det langsiktige løpet så kan det bidra til å skaffe informasjon, sånn at vi kan få mest mulig treffsikre og riktige tiltak og riktig ressursbruk inn i skolen. Siste replikk av gruppe. Ja, takk, president. Jeg synes det er oppsiktsvekkende, for vi har stått i denne salen, vi har vært i debattstudio og diskutert dette ganske mange ganger, og regjeringen sleper beina etter seg. I mai 2023 så sa Tonje Brenna at den var opptatt av at den ikke skulle innføre nye rapporteringskrav i skolen, om det ikke var strengt nødvendig, og han har tenkt på dette ganske lenge. Men han har altså brukt ett år på å bestemme seg for om han skal sende dette her ut på høring. Jeg har full respekt for at ting skal høres, men han kunne ha sendt dette på høring for ett år siden, for 2 år siden, og han kunne tatt tag i dette her når han begynte å etterspørre det. Så spørsmålet må jo bli, hvorfor har ikke ministeren prioritert dette? For han har jo vært ganske ivrig på en del andre anbefalinger. Men hvorfor har han ikke prioritert å få en oversikt over hvor mange elever som er vekke fra skolen? Statsråd Nordtun. President, det er som sagt viktig å jobbe parallelt langs flere spor for å få ned dette fraværet her. Og dette er ikke et særnorsk problem, dette er et internasjonalt problem. Så er det sånn at det viktigste nå er å se fremover. Og det håper jeg representanten også vil bruke tiden sin på, det er faktisk det at det er på høring. Vi ønsker innspill, vi ønsker å vite dette, men dette er også komplisert. Du utfordrer også ressursbruken i kommunene muligens, det må vi undersøke, og ikke minst er det dette med person- og sensitive opplysninger, og hvordan det kan påvirke i denne saken her. Så det er vi nødt til å ta på alvor, og vi må gjøre et skikkelig arbeid. Det er nå gjort, og nå er det ut på høring, og jeg ser frem til de innspillene, og håper representanten og partiet kan være konstruktive i den videre diskusjonen der.